Jeg husker ennå da jeg begynte som IT-utvikler i Sjøfartsdirektoratet. Si hei til vår nye utviklere, Brandon. De sier at du er god på IT-utvikling. Bevis da! Vi opererer utifra et DOS-basert system, Netscape, Mirk. Men du må huske å ha fokus på de rette tingene. Utvikle IT. Tenk om nesten alle sangene du vil høre på. Det er så mystisk. Da holder de vekk fra Jackie. Har du installert Napster på Jackie sin PC? Nå må du skjerpe deg! Jeg er så glad for at du har begynt her. Jackie har knekt koden til hjertet mitt. Da får du ta og kryptere hjertet ditt. Jeg tror det beste er bare venner. Skjerp deg! Utvikler da! Hør du hva jeg sier åt deg? Elsker du IT-utvikling mer enn meg? Tror du dette er lett for meg? Du har vært slem mot Jackie. Du er en fantastisk IT-utvikler. Men du har glemt å utvikle det viktigste. Deg selv. Nå skal du passe deg! Nu är det kris på ett chip. De får inte tillgång till Windows 95. Börja utveckla! Bäcken, JavaScript. Men kan man bruka DOS då? Just det, satt den! Oj, jag tränger helikopter. Kan du flyga? Fixa skippet. Yes! Yes! Du har blivit en väldigt god vän. Jag respekterar dig. Det var da jeg kjente jeg var hjemme. Og du? Vi trenger flere IT-utviklere. Søk da vel.